Kahoot er et verktøy som mange elever og lærere setter pris på å bruke i undervisningen. Men dessverre så slutter veldig mange å bruke Kahoot etter vi er ferdig med seierspallen og på en måte har kåret en vinner. Det er veldig synd, for det er først her vi måtte har muligheten til å høste den pedagogiske gevinsten. Ja, selvfølgelig er det gøy å ha denne quizzen, men så langt er jo dette her egentlig bare en måling av kunnskap hos elevene. Ja, det er bedre enn å kalle det en prøve, for sier du til elevene at vi skal ha en prøve, så sier de, nei, vi vil ikke. Men hvis du sier at du skal ha en Kahoot, så kan du, ja, yes, hurra, Kahoot, og så videre. Men dette her er egentlig et summativt verktøy. Og i denne filmen så skal vi se på hvordan vi kan bruke Kahoot som et formativt verktøy for å styrke læringsprosessen, både med å analysere hvordan klassen har gjort det som helhet, men også kanskje spesielt hvordan enkeltindividet har klart seg som et utgangspunkt for videre veiledning. Det du ser på skjermen nå er brukergrensesnittet som slik det ser ut etter du er ferdig med en Kahoot, og her finnes det mange pedagogiske muligheter som jeg skal prøve å vise deg nå. Det første jeg skal vise deg er spill igjen, eller det som i gamle dager het Ghost Mode. Det vil si at veldig ofte når jeg underviser, så kjører jeg ofte en Kahoot i starten av en læringsaktivitet. Men jeg kjører gjerne også den samme quizzen på de samme elevene når læringsaktiviteten er ferdig. Og så sier jeg til hver enkelt elev at nå må du i hvert fall gjøre det bedre enn deg selv hvordan du gjorde det forrige gang. Hos meg så er det alltid viktig at elevene opptrer med et gjenkjennelig navn. Det er da for eksempel fornavnet. Men flere av oss har vel opplevd at det er flere Espener eller Mariuser i klassen vår. Så det vi kan gjøre, det er at man opptrer med fullt navn. Dette er litt problematisk i forhold til persondata. Men jeg vil definere det sånn, slik som jeg har hørt juristen har sagt det, at fullt navn er ikke persondata. Alternativt så kan du snakke med elevene og kalle de, be de kalle seg Espen 1, Espen 2, Espen 3, og alltid bruke det samme navnet når de er i Kahoot. Dette fordi at vi skal kunne gi en individuell tilbakemelding når vi er ferdig. Men la oss nå se på hvordan det ser ut når man trykker på spill igjen. Spill igjen finner du øverst på den grønne knappen på skjermen min nå. Hvis du ikke har fått fram denne tidligere, så kan det hende at du har vært for raskt å avslutte. Jeg skal vise hvordan du avslutter fram tilbake fra pallen. Når du har vist fram pallen, så vil det komme fram neste til høyre. Og denne neste, den kommer bare fram etter vi på en måte har sett kåringa på seierspallen. Trykker jeg på neste, og så kommer jeg altså til dette i brukergrensesnittet. Og så trykker jeg på spill igjen. Det som du kan legge merke til her er at noen av deltakerne har fått en spøkelse foran seg. Det vil si at hvis vi var 10 stykker som spilte den første gangen vi spiller det, og så spiller vi det Ghost Mode igjen, så er det 20 spillere. Fordi at alle konkurrerer da opp mot seg selv og scoren de gjorde ved forrige gjennomføring. Og som vanlig så trykker jeg på start for å kjøre i gang quizzen. Men det er ikke alltid at du skal kjøre den samme dagen, så da skal jeg vise deg et annet sted hvor du kan finne tidligere Kahooter du har brukt, og hvordan du kan kjøre de igjen i Ghost Mode. Når du som lærer har logget deg inn på kahoot.com, så har du noe som heter rapporter som ligger på denne menylinja. Trykker du på rapporter, så får du en oversikt over alle kahootene du noensinne har kjørt. Hvis du går bort til høyre og trykker på disse tre prikkene, så får du opp en del forslag der du kan åpne rapporter, laste ned, du kan endre navn og du kan kaste denne quizzen. Men det vi er ute etter, det er dette valget som er spill igjen. Så for eksempel hvis du gjorde det i starten av tema, så kan du kjøre samme Kahoot når temaet er slutt etter 1 eller 2 uker for eksempel. Og da finner du muligheten for å spille igjen her. Det er viktig at elevene bruker samme brukernavn som sist. Og det er godt å ha en rutine der alltid eleven bruker det samme brukernavnet. Så skal vi gå over til å se på det som kanskje er det viktigste formative verktøyet i Kahoot. Det er nemlig læringsanalysen.
Og den skal jeg vise deg to måter du finner fram til. Det eneste, når vi først her under rapporter, så handler det om at du går bort på disse tre prikkene, og så velger du åpne rapport. Da får du opp alle de gamle rapportene. Hvis du akkurat har spilt Kahoot og befinner deg på denne avslutningssiden, så er det her borte til høyre som du skal klikke, nemlig på vis fullstendig rapport. Og når jeg trykker på den knappen, så får jeg en advarsel fra Kahoot, for jeg skal jo ikke vise læringsdataene fra de andre elevene på storskjermen, så her kobler jeg meg kanskje fra storskjermen før jeg trykker på vis rapport. Da er jeg inne i dashboardet for rapport, og her er det masse spennende data vi kan se på og bearbeide. For det første så kan vi jo sitte her på godt gjort, står det 65% av klassen svarte riktig på spørsmålene. Det gir meg en indikasjon om det var for lett eller for vanskelig. Men jeg synes det blir mer spennende når vi titter for eksempel under her, så ser vi at spørsmål 2, det var det vanskeligste spørsmålet i denne quizzen. Og her var det kun 15% av deltakerne som svarte riktig. Her må jeg jo gå i meg selv, er det sånn at dette spørsmålet var rett og slett for vanskelig? Og da må jeg kanskje gå inn og gi en liten støtteundervisning til elevene og lære dem mer om dette tema, under en forutsetning at jeg har vært god til å stille spørsmål som er bygd på læringsmålet i temaet vi holder på med akkurat nå. Vi kan se informasjon om at det var 93 spillere med i denne gjennomføringen av denne Kahooten, at den inneholdt 6 spørsmål, og at tiden vi brukte på gjennomføringen var 8 minutter. Og når det gjelder personlig oppfølging, så tenker jeg at dette her er spennende, for her står det hvem som trenger mest hjelp. Det er Truls Nilsen som har den dårligste scoren her sammen med Karianne. Og det er kanskje de her for eksempel i en flip-classroom-setting vil oppsøke først i klasserommet og prøve å hjelpe. Vi kan også se en oversikt over hvilken som ikke ble ferdig med quizzen i forhold til at de ikke rakk å svare på alle spørsmålene. Hvis jeg trykker på knappen spillere, så får jeg på en måte en toppliste for klassen. Da ser jeg hvilke som klarte alle de riktige svarene. Hvis jeg vil se i motsatt ende, noe som jeg ofte synes er mest interessant, og tak i hvem som trenger mest hjelp her, så trykker jeg her på riktig svar, og så får jeg opp at det er Truls igjen, som er den som kanskje nå er den som jeg må oppsøke først sammen med et par andre i forhold til denne quizzen. Jeg kan gå inn og trykke på Truls, og da vil jeg se hvordan Truls har svart på de forskjellige spørsmålene i quizzen. På den måten så kan jeg også gå gjennom de andre som har svart på quizzen på samme måte. Dette kan jo være for eksempel greit i personlige oppfølgingssesjoner. Her hjelper faktisk Kahoot meg også når jeg her inne, for her er det et valg som trenger hjelp. Og her har han plukket ut 10 spillere, som er kanskje de som jeg nå bør bruke mest tid på. Og så har jeg en oversikt over de 19 her som ikke fullførte og klarte å svare på alle spørsmålene innenfor tidsfristen. Hvis jeg trykker på knappen spørsmål, da får jeg en tilbakemelding i forhold til hvordan klassen har gjort det i forhold til hvert enkelt spørsmål. Og akkurat nå så er jeg i det som heter kompaktvisning, og da ser jeg prosentvis på alle de forskjellige spørsmålene. Hvis jeg går inn og her og trykker på utvidet visning, ja, da får jeg litt annen informasjon, for da får jeg i antall elever som har svart de forskjellige alternativene. Og jeg kan gå ned for eksempel her og se at her 3 stykker er det som har svart dette feil svaret i forhold til dette her. Så dette er jo en fin oversikt for meg for å se hvordan spredningen av svaren er utover populasjonen, klassen, gruppa mi som jeg bruker quizzen på. Trykker jeg på et spesifikt spørsmål, så kommer jeg opp her, og så får jeg en rapport om hver enkelt elev i klassen sine svar. Nemlig hvor lang tid de har brukt, hva de svarte, og hvor mange poeng de fikk, og så videre. På slutten av Kahoot har elevene mulighet å gi en tilbakemelding, som du kan se her. I denne nyere versjonene så har de også mulighet til å gi noen skriftlige tilbakemeldinger. Dette definerer du når du er ferdig med quizzen i dette brukergrensesnittet som husker igjen fra i stad, og da trykker du på denne knappen som heter «Få tilbakemelding». Og da får elevene mulighet til å gi tilbakemelding. Nederst her har du et valg som du velger om dette skal bli synlig for klassen eller ikke.